i kjelleren og første etasje, så bodde de oppe. Og det meste parten av varene har vært sært over disk. Altså fra folk som kom og handlet. Men de leverte også bakervarer rundt omkring i distriktet, står det. Romsdalsmuseet og Tresfjordmuseum har gått sammen for å sette Handelsgata Syltebakken i fokus i kulturminneåret. I et tøft høstvær ble det avholdt kulturvandring gjennom ei handelsgate med lang historie i Tresfjord. Ja, når du ser på denne aktiviteten, så var det her fra mellom 1880 og 1940, så var det som ei bygate i bygda. I Syltebakken så var det utrolig mange aktiviteter fra handel til industri, håndverk, post, telegraf, 3-4 butikker på sitt meste, og hvor finner du det i dag? Innenfor et par hundre meters lengde. Så det sier seg selv at det var et senter med kai og butikker, rutebil, drosje, post, telegraf, konfeksjon, bøkkerverksted, sementfabrikk. En fantastisk historie som gata, eller bakken, forteller om i dag. En revolusjon fra flattbrød og lefse, og bette da på flattbrød til jeg begynte å tulle vekk penger og gå på butikken og kjøpe boller og brød. Så var det bare så vidt ha til jul før. Kunne kjøpe seg jødekake og vørtekake og slikt. I tørre og tempererte omgivelser på Ridderkroa presentert Einar Baltersen sin nye film om handelsmann Sverre Rypdal. Sammen med sin onkel bygde Rypdal opp Tresfjords første landhandel, som han siden tok over. Han var handelsmann ute i Syltebakka, og der satt han opp i 1935 som 21-åring som handelsbetjent hos onkelen sin, Knut Rypdal, og han jobbet der etter hvert utover i alle år og tok over etter hvert butikken. Og han drev en allsidig landhandel der jeg hadde alt av ulike artikler å selge til folk flest. Rypdal la på mange måter grunnlaget for handelsgata i moderne tid og ble en populær mann i bygda. Og han var en omgjengelig og hyggelig mann som solgte dagligvare opp gjennom helt fram til 1977-78. Og da syntes de det var på sin plass at han, ikke bare at han drev butikk, han var også bussjåfør og kjørte bussen i Tresfjorden og til Vestnes og Tvikebukt. Så han kjente mye folk og traff mye folk, og han var etter hvert blitt en institusjon i bygda, og derfor syntes de det var på sin plass kanskje å lage en liten filmsnutt om han da.